Hei, jeg heter Yngve. Hvis du er glad i å gå på ski, men ikke fullt så glad i å smøre, så har vi en fin løsning for deg. Produsentene har utviklet det vi kaller felleski. Det er en integrert fell i festesonen som gir deg spikerfeste uansett føre, men også ivaretar glien på skia. Avgjørende at vi finner riktig ski til deg, til riktig vekt og nivå. Kom innom oss på sykkelboden, så hjelper vi deg med skigleden.